Hei folkens, og velkommen. I dag hadde jeg tenkt å lage ny server. Men da må vi hogge tre for å få bra ting, så klart. Men da tenkte jeg vi bare gjøre. Skal vi se. Jeg bare fått en melding her. Ja. Men en ting jeg skulle si, det er bra at jeg... Det var at jeg så klart, og utenfor Ola Sandnesen skal lage en YouTube-kanal sammen, og vi skal spille. Vi bare fortsetter. Vi må opp hit. Der var den sprekken vi skulle ha. Ok, dette kommer til å bli fint. Den skal bli fint. Den skal bli fint. Sånn. Nå vet jeg det. Vi må bare få crafting table først. Mamma, apparat!
Skjedde noe. Ja. Det er borte, mamma og pappakatt. Jeg må redde henne. Nå er det alt med dette. Nå! Kom an! Jeg er stille. Nei. Kom an, nå begynner det å bli natt også. Gå litt om fort i din hals.